altså slik musikkkodet hans var satt opp. Vi kaller det motivet da for Grieg-motivet. Det mye enklere enn Grieg. Og det mange andre som også bruker det. Men for Grieg var dette verktøyet hans. Det var saga hans, det var hammeren hans. Han kunne ikke lage et stemmestykke uten å bruke verktøyet sitt. Og dermed så blir dette det vi kjenner igjen på. Her er det masse kunstnere vi kan kjenne igjen stilen til, hvis vi kjenner til mer av deres bilder. Ser bare ett bilde, så begynner vi i stedet å tenke på de andre vi har sett av bilder. Og da er spørsmålet, passer det ihop med det andre vi har sett av bilder? Stygt. Passer det musikkstykket ihop med andre musikkstykker vi har hørt? Ja, stygt. Det rammer mange komponister. Det er alltid ettertidens privilegium å kunne se, eller høre, eller kjenne et kunstnersinns total produksjon. Enkeltverket som oppstår underveis har vi ofte ikke referanser til. Og det kan ramme kunstnere hardt, også Grieg. Og det å ikke bli forstått i sin samtid, må vi forstå der. Det er først etterpå at vi kan høre og se alt. Og da ser vi rymmet igjennom. Da ser vi. Da har vi referansen. Og referansen er viktig. Hva tenker vi altså på når vi hører? Tenker vi på norsk dans av Grieg? Nei, vi tenker på is. Vi tenker på en katt som prøver å desperat holde seg på en gren i kjellingen til Morgerud. Det er referansen vår. Til slutt kommer nå en komposisjon jeg har laget, som heter Grieg in Memoriam. Jeg kunne forsøke på å kopiere Grieg, men det er hvilke bilder Grieg utløste hos meg den gangen, var forbindelse med Grieg-jubileet. Grieg med E-I, med I-E, med skarre-R, uten skarre-R, spiller ingen rolle. Det er en person som kommuniserer, som snakker med oss. Uansett hvor lenge siden det er, uansett hvor lenge det er til. Og han har en linje gjennom hele musikken sin. Og den linja kan vi døpe bordun, vi kan si at han bruker kromatikk, vi kan si at han er veldig flink til å skape form, syklisk form, livform. Ja, drit noe av det da. Han lager musikk. Han lager noe som engasjerer oss. Det er det som teller. Møter vi et menneske på gata som vi synes er veldig vakkert, sier oi, for et vakkert høyre lårbein du har. Vi sier ikke det. Det er kanskje sant. Men det er ikke det vi først har utgangspunktet, ikke sant? Hvorfor reagerer vi på symmetri? Hvorfor reagerer vi på takt? Fordi vi er symmetriske vesener. Og de to beina våre gjør at vi har en takt. Vi har et hjerte som slår i en takt. Vi vet hva en arcelando er når vi blir andpustende. Vi vet hva en ritenuto er når vi slapper av. Tenk på som meg. Bare å si at hadde vi mennesker hatt tre bein, hadde alle marsjer gått i valsetakt. Grieg i Norge. Thank you.
bønnene og omvisningen i Vangsby kirke var nesten dikt. Vanligvis så er det et dikt av Henrik Sørensen som heter For fred. Da har vi gjort et litt annet valg. Den maleren vi skal snakke spesielt om neste søndag er Willy Middelfart. Vi har det jo sånn i år at vi på de vanlige konsertene her så har vi én kunstmaler som vi ser spesielt på hver gang. En av motivene til Willy Middelfart på Orgelgalleriet, det er Frans av Assisi. Det er denne figuren som sitter som en slags Buddha og mediterer. Mystikeren Frans til venstre, og til høyre i bildet er ute på besøk hos en fattig familie. Og det er Middelfart og Sørensen og mange av de andre kunstnerne var store beundrere av Frans av Assisi. Og vi avslutter i dag med Solsangen, Frans av Assisis egen tekst. Lovet være du, Herre, med alt du har skapt, særlig her bror solen som gir oss dagen, og du gir oss lys med den. Og den er skjønn og stråler med stor glans av deg selv. Er det et avbilde? Lovet være du, min Herre, for søster månen og stjerne, og himmelen skapte du dem, klare og kostelige og vakre. Lovet være du, min Herre, for min bror vinden, og for luften og skyen og himmelen og all slags vær, for ved det lar du all din skapning få livets ånd. Være du, min Herre, for bror ild, for ved den lyser du opp i natten.